Hvert år blir flere tusen flyktninger bosatt i norske kommuner. Rundt 2% av flyktningene har funksjonshemminger eller alvorlige atferdsproblemer. Bra, Roa! Hæ? En funksjonshemmet flyktning har gjerne behov for tilrettelagte tiltak og hjelp fra kommunen. Og for å dekke noen av merutgiftene har Inkluderings- og mangfoldsdirektoratet, IMDi, en egen støtteordning. Dette ekstratilskuddet for bosetting kan gi kommunene opp til 3,6 millioner kroner fordelt over 5 år. Det som er viktig for henne, det er jo det at hun har en lærer som hun kan kommunisere med. Og det at hun får kommunisert og med tegn og på tegnspråk, og så at hun også da får lære talespråket parallelt. Hensikten med tilskuddsordningen er jo todelt. Det ene er å skape en bedre integrering for den som har funksjonshemmingen. At den får en lettere vei inn i det norske samfunnet. Og den andre er selvfølgelig at kommunene skal få dekket sine utgifter i forbindelse med å ta på seg en sånn bosetting. Raman Davan er IMDis medisinske rådgiver, og han har til oppgave å vurdere at de tiltakene kommunene søker penger for, vil være til nytte for den funksjonshemmede, og at kostnadsberegningene er riktig. Et godt tiltak kan være dyrt å gjennomføre, men det er ikke prislappen som avgjør saken. Det som avgjør saken er hvor godt tiltaket er dokumentert, og som da vil sette i gang en god integreringsprosess for den det gjelder. P. 6 år gamle Roa kom til Bodø som 4-åring. Hun er døv, og da hun kom hadde hun ikke språk, og det var vanskelig å få kontakt med henne. Nå har hun fått hørselsimplantat, hele familien har lært tegnspråk, og Roa har fått egen spesiallærer på skolen. Munn! Ja, flott, Roa! لانه هي كانت صعب كثير انها تتواصل مع العالم لما كانت مثلا تحكي هي والاولاد بالعكس تعبر بغضب يعني لانه الاولاد يبعدوا عنا وما بده يلعبوا معها مثلا لانه ما بيقدروا يفهموا معليا وهي ما بتقدر تفهم عليهم فكان كثير صعوبه لهذا الشيء العدوانيه كانت هيك بس هذا الشيء طبعا بعد ما هي حصلت على عمليه صار الوضع كثير كثير كويس كثير طبعا فرقت من السماء للارض يعني عرفت علي فرقت 100% 100% Det er mora mi, og han heter Ishraq. Og det er min far, og han heter Taha. Og det er min lillesøster. Hun heter Kauthar. Og min storebror, han heter Haider. Og min storebror, han heter Abbas. Og min storesøster, hun heter Hadil. Og jeg heter Jafar. Familien Rashid har bodd her på Kongsberg i noen måneder nå. Familien kommer opprinnelig fra Bagdad i Irak og har vært igjennom en lang og opprivende prosess der familien er blitt sendt mellom forskjellige Schengen-land. Abbas på 16 år er psykisk utviklingshemmet og trenger først og fremst hjelp til skolegang og til fritidsaktiviteter. Også resten av familien har behov for støtte og avlastning. Hei. Hei, hei. Velkommen. Kulturtjenesten på Kongsberg har invitert Abbas og foreldrene hans for å presentere aktivitetstilbud for Abbas og resten av familien. Det vi tenker vi skal gjøre i dag, det er å gi dere litt informasjon om de tjenestene og tilbudene som vi har i kulturtjenesten. Og hvis vi får mulighet og tid til det nå, så kan dere få fylle ut en søknad om fritidskontakttjeneste. Abbas er representativ for mange funksjonshemmede flyktninger. Han er ung, han er mann, og han bor sammen med familien sin. En søknad om ekstratilskudd skal inneholde uttalelser fra lege eller spesialist.
og en beskrivelse av de tiltakene det søkes støtte til. Det kan være omfattende arbeid å hente inn denne dokumentasjonen. Jeg har stor forståelse for at det er mange kommuner som opplever at det er vanskelig å fylle ut disse søknadsskjemaene. Men til det så har jeg to ting å si, og det ene er at det er hjelp å få ved våre regionale enheter. Det andre poenget er at jeg vil oppfordre kommunene til å lage gode rutiner og profesjonalisere søknadsprosessen. I Stavanger har flyktningetjenesten systematisert dette arbeidet. Tidligere måtte hver enkelt saksbehandler skrive søknader. Men i dag er det saksbehandler Gry Bentsen som har ansvaret for alle søknader kommunen sender til IMDi. Det har lønt seg for kommunen, og det har vært veldig bra for hele kontoret, for det har avlastet de andre saksbehandlerne for dette arbeidet. IMDis tilskuddsordning er en todelt ordning. Vi har ett lite tilskudd, som er et engangstilskudd på 150 000 kroner. Det utbetales en gang, ferdig med den saken. Så har vi da del 2 av dette tilskuddet, som er altså en ordning som går over 5 år, hvor man hvert eneste år kan få inntil ca. 750 000 kroner. Hei, Jane. Kan jeg få et ord med deg? Når en kommune skal skrive søknad om tilskudd 1, engangstilskuddet, behøves en legeerklæring som beskriver funksjonshemmingen til flyktningen. Kanskje du kan gå inn på Sosios og se, mens vi tar oss og... Når det skal søkes om tilskudd 2, kreves det en erklæring fra medisinsk spesialist. Gry Bentsen har fått gode rutiner i dette arbeidet. Noen gode råd som jeg har til de som skal begynne å søke ekstra midler, er at de setter seg godt inn i IMDis rundskriv. Det er rimelig kort, og det er lett å forstå. Og reglene er klare. Jeg vil også anbefale at en er ute i god tid når en skal spesielt innhente sakkyndige vurderinger. Og det er også viktig å sette seg inn i kommunen og hvordan den er organisert. Altså hvilke instanser som yter tiltak i forhold til ulike funksjonshemminger. Den viktigste jobben ved siden av å dokumentere den medisinske tilstanden er altså å innhente opplysninger om og lage budsjetter for tiltak den enkelte flyktning trenger. Og det er sjelden IMDi avslår en godt dokumentert søknad. Ja, nå er det ikke mange søknader jeg har avslått. Jeg kan telle de på fingrene på en hånd. Men da må det være en søknad som er meget mangelfull når det gjelder kravspesifikasjon, når det gjelder tiltaksbeskrivelser, eller når det gjelder en samlet vurdering av hvordan kommunen har tenkt å gjennomføre integrering. Men igjen, det er veldig få søknader som jeg avslår. Flyktningetjenesten i Gran og Lunner kommuner har nettopp bosatt Akram fra Jemen. Han er sterkt svaksynt og trenger hjelp til å komme i gang med norskopplæring og må assistanse for å finne seg til rette i lokalmiljøet. Akram måtte vente lenge i mottak før en kommune ville bosette ham. Ja, Akram satt 3 år i mottak. Han satt 2 år før han fikk opphold og måtte vente 1 år etter han fikk opphold før han fikk kommune. Så vi hadde møte med alle tjenestene. Og når de fikk høre historien til Akram, så var alle enige om at det her skulle vi klare å... Ja, vi måtte bare bosette han. Det var ingen grunn til å ikke bosette han egentlig. At han var svaksynt, en liten detalj som ja, ikke er så viktig. For å få finansiert hele opplegget i Oslo, så må det bli en del av det en får i særtilskudd fra IMDi. Det er opprettet en ansvarsgruppe for Akram. Ansvarsgruppen er representanter fra forskjellige tjenester i kommunen. Og dette samarbeidet
skal gi Akram et best mulig tilbud. Så jeg sendte ved kopi fra øyenlegen og dokumentasjon på synet hans. Mm. For flyktningekonsulenten er rapportene fra ansvarsgruppen gull verdt når de skal sende inn søknad om bosettingstilskudd på vegne av Akram. Når det gjelder selve søknaden, så vår oppgave er egentlig bare å samle inn det vi får fra tjenestene. Det er jo hver tjeneste som må rekne ut hva kostnadene blir og sånn, og så setter vi det sammen til ett budsjett. Så hvis tjenestene gjør veldig bra arbeid, så er det egentlig ikke så mye arbeid for oss, akkurat den søknadsbiten, å sette sammen et budsjett til slutt. Kommunene kan også få midler fra Helsedirektoratet for å dekke kostnader for ekstra ressurskrevende tjenester. Kommunene kan altså få tilskudd både fra IMDi og fra Helsedirektoratet for å dekke sine utgifter. En god budsjettering, en god beskrivelse av tiltaket og et reelt beløp som tilsvarer tiltaksomfang. Da går søknaden glatt gjennom mine hender. Så tikker tida går, det er slutt på dagen vår. Nå skal du og nå skal jeg si adjø og dra vår vei. Takk for i dag og god tur hjem. I på mandag møtes vi heldigvis igjen. På Aspåsen skole klokka 8.30. Takk for i dag. Ha en rett til god helg.